Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, å påstå at det er fint vær i Stavanger, det er jo en overdrivelse. Det er grått og trist, det er regn, det er blåse, det er rett og slett skikkelig surt. Og det er ikke noen sånn umiddelbar løsning. Nå sier værmeldingen at solen skal komme frem innimellom, men jeg tror ikke det er mye. Folk i Stavanger får se til den. Får i hvert fall ikke sjanse til å nyte den. Nei, jeg får håpe at det blir bedre helgevær. Dere får ha en riktig god fredag og god helg i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Det begynner å stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk ut! Utenom festen, det! Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.